Thank you.
Thank you.
up, look up, look up! Komme! Good idea.
walk over William. Where's the ball? See the ball. Where's your man? Where's the ball? Stand up. Oh, it's tough. Defense! Defense! Match up! Match up!
kort. Thank you.
on the line. Come on, defense! Number 7 and it's 4 pounds. How comes to you? That is Chris! Come in! Chris! Jacob! Jacob! Go to the hole, okay? Yeah.
Ja. Nei, det er ikke vår, det er ikke Nesodden, det er Frøya nå. Det er Frøya nummer 7. Ja, men nummer 7 på Frøya hadde 4 feil, se. Han har spilt nå I 2 minutter. Ja, men du må se på skjermen. Ja, nei, det... Nei, William har ikke 4 feil. Han har ført feilene på feil lag. Dere avgjør kampen I sekretariatet, da. Altså, det kan du ikke... We sat him with 2 fouls. We sat him the whole first, the rest of the first period. He had 2 fouls on him. And now you've given him 3 fouls in the first period, and you only had 2. Ja, men han hadde vært 2, og da ble han satt på benken. Han kunne ikke få flere feil. Det var jo flere. Dere viste skiltet. Det ikke mulig. Det Frøya som har 4 feil. Du tror det der går ikke an. Vi må be angripe kurven! It's a foul on his arm! Skyt ask. Jeg sekretariatet har avgjort kampen. Vi har ikke ført feil på Nesodden på Frøya, men på samme på Nesodden. Vi får utvist... Det var innenfor at det var feil, men det var ikke innenfor at det var der liksom, vet du. You know, you guys De har skrevet feil på skjema. Block out, block out, block shooter! Den var litt...